Jeg heter Lasse Iversen. Jeg er systemoperatør på politihelikopteret, og nå er vi på basen til politiets helikoptertjeneste på Gardermoen. På politihelikopteret så er vi tre personer, en pilot og to systemoperatører som opererer utrustningen ombord. Systemoperatørene har på en måte to oppgaver. Enten så sitter han ved siden av piloten og har ansvar for å lede politioppdraget, navigere, bistå piloten i det han trenger for å fly maskinen. Eller han sitter bak og opererer all politiutrustningen ombord. Det vil si varmesøkende kameraer, søkeutstyr og så videre. Dette her er kameraet vårt, da, som kanskje er noe av det viktigste utstyret på helikopteret vårt. Det er et svært avansert kamera som i full HD-oppløsning kan gi oss termiske bilder. Det vil si at vi kan finne personer basert på kroppsvarme og annet. Vi har også andre kameraer her som gjør at vi kan identifisere for lang avstand. Men det er altså det verktøy vi kan bruke desidert mest i den daglige tjenesten vår. Romeo 3 ligger foran. Neste bil, meld klar når dere ligger bak. En av på siden. Da er bilen stansa, og man er pågrepet. Vi har egentlig hatt et veldig godt samarbeid med Lorsk Luftambulanse fra starten av. Vi begynte jo for litt over 10 år siden å etablere oss. Og vi har hele tiden hatt et samarbeid for å utvikle tjenesten på en bra og sikker måte. Vi har jo høstet mye av den erfaringen luftambulansetjenesten har gjort ved å fly oppdrag i hele Norge gjennom mange år. Og prøvde å lære av det de har gjort da. I tillegg har vi fått mye støtte både på utdanning, særlig på akuttmedisinske biten. Vi har årlig godkjenning og regodkjenninger hvor de kvalitetssikrer at vi kan det vi skal da.